Hei! Det har blitt 10. desember, og vi skal åpne luke 10 her i adventskalenderen på Bibeltanker. Og vi fortsetter med temaet vårt som handler om forventning, og om forestillingsevne og om undring. Og jeg er veldig glad i kameler, som du kan se når jeg var liten. Og bodde i Israel så vi kameler mange, mange steder. Og så har jeg her malt en dromedar, og så har jeg skrevet på bibelteksten fra Matteus kapittel 2, vers 2. Hvor er jødenes konge som nå er født? Vi har sett stjernen hans gå opp, og vi er kommet for å hylle ham. Var det virkelig sånn at tre vise menn kom ridende på kameler fordi de fulgte etter en stjerne på himmelen? Mange kan bruke dette som et argument mot juleevangeliet, fordi at stjerner, de svever ikke over himmelen alene for seg selv, og de stopper ikke på et bestemt sted over noe stall. Så hva sier historikere om dette fenomenet, om denne saken? En historiker som heter Dr. Chris Forbes, han har studert dette nøye, og han har noe å fortelle oss som vi kan undre oss over. Det er bare Matteus som har skrevet om akkurat denne stjernen. Ingen av de andre evangelistene i Bibelen har med fortellingen om stjernen. Og ingen andre historikere heller har nevnt en spesiell stjerne rundt Betlehem på denne tiden. Og det gjør jo at vi kan fort bli litt mistenksomme og tenke, har Matteus bare funnet på hele greiene selv? Kinesiske og romerske astronomer, de burde også ha sagt noe om en spesiell stjerne, hvis det var sånn det var. Vi skal se på tre spennende muligheter. Den første, det er at det har vært veldig vanlig å si, og til og med den gamle kirkefaderen Origenes fra 300-tallet, hans tanke var at det må ha vært en meteor som fløy over himmelen og viste veien mot Betlehem. For en meteor, den er der bare en liten stund, men den viser en retning når han flyr. Og så kan det til og med se ut som han peker nedover, nøyaktig mot et sted. Problemet er at kometer, ikke en meteor, en beklager, en komet. Problemet er at kometer, de kan ses fra hele jorden. Og det er ingen andre historikere som har nevnt noen spesiell komet på denne tiden. Og denne tiden, det må vi regne som cirka år mellom år 7 til år 5 før Kristus. Det er da historikere, på grunn av andre årsaker, mener at Jesus har vært født. At Jesus ble ikke født i år 0, vi bare regner det sånn av praktiske årsaker. Men han er født noen år før Kristus. Ok, kanskje ikke en komet. Mulighet nummer to. Var det en supernova? Problemet med en sånn nova, eller en supernova, det er det samme som med kometen. Det er et såpass klart og sterkt og bestemt lysfenomen at andre historikere også måtte ha skrevet noe om det, mest sannsynlig. Så en mulighet, men kanskje en svak mulighet. Så går vi over til den tredje muligheten. Hva om stjernen som vismennene så ikke var noe som alle la merke til, men bare de som var spesielt opptatt av ting som foregår på himmelen la merke til? Nettopp sånne folk som visemenn fra Østen, de var opptatt av akkurat sånne spesielle lysfenomener. Altså, ikke bare én gjenstand, som én komet, eller som én stjerne, men sammenstillingen av fenomener som de som letet etter det, la merke til det. Både jødiske og muslimske astronomer, de foreslo på 800- og 900-tallet en teori som en som heter Kepler har jobbet videre med, nemlig at planeten Jupiters bane traff på stjernetegnet i stjernekonstellasjonen
fiskene cirka år 20 før Kristus. Så hvis hver av mine fingertupper er stjernene i fiskene, og så kommer planeten Jupiter opp, fordi at stjernetegnene de står ganske fast på himmelen, mens planetene de beveger seg, og så kommer planeten Jupiter opp, og så møtes de, og så får vi et kraftigere lys. En amerikansk astronom som heter Michael Molnar, han har tatt tak i denne teorien, og så har han jobbet litt mer med den. Og han snakker om to beslektede fenomener. Og det handler om planeten Jupiter igjen. Og det er ikke så unaturlig, fordi at Jupiter, det var romernes navn på kongen av de romerske gudene, så Jupiter, det er kongeplaneten. Jupiter har alltid vært forbundet med det royale oppe på himmelen. Og så har vi altså et fenomen som handler om Jupiters vandring, ikke inn i stjernetegnet fiskene, men inn i stjernetegnet væren. Og væren, det var regnet som jødenes stjernetegn. Og hvis den kongelige planeten Jupiter kommer inn i jødenes stjernetegn, kan det antyde noe om at noe kongelig blant jødene er på gang. Og så kan vi sette dette sammen med ikke bare Jupiter, men også alle de andre planetene som innimellom møtes i sine baner på himmelen, og så kommer de opp i stjernetegnet til væren, så får du et veldig spesielt lysfenomen, og det skjer cirka hvert 3000 år. Og dette skjedde i april i år 6 før Kristus. Altså en stund før desember, men vi kommer tilbake til det. Men i april i år 6 før Kristus, så kommer Jupiter opp sammen med de andre planetene inn i jødenes stjernetegn. Det kan ha sett ut som en stjerne som steg opp, hvis du var på rett sted, og hvis du visste hva du så etter. Hva da med at det som vi leser i Matteus 2, vers 9, da de hadde hørt kongens ord, dro de av sted og se stjernen som de hadde sett gå opp, gikk foran dem inntil de ble stående over stedet der barnet var. Dette er et rart fenomen. De gamle astronomene, de kartla planetene mot stjernene som sto fast på himmelen. Sånn planetenes bane ble liksom beregnet mot de stjernene som sto fast over oss allerede. I desember år 6, en liten stund etter april, så fortsatte Jupiter sin reise mot alle disse faste stjernene på himmelen, og så står han stille noen dager før den endrer retning og fortsetter sin bane bort igjen. Hvis dette skjedde like over Betlehem, så ville folk flest ikke legge merke til det. Men stjernetydere, de ville se det spesielt klart. Dette er spennende, for det viser at Betlehems stjernen kan ha vært to lysfenomener. Ett i begynnelsen av år 6, når planetene og Jupiter kommer opp inn i stjernebildet væren, og ett i slutten, i desember av år 6 før Kristus, når Jupiter står stille en stund før han skifter retning. Og dette kan astronomene i dag med matematikk si at jo, dette skjedde. Vi vet jo ikke nøyaktig, men vi vet nok til at dette er både en mulig og sannsynlig nok for at hvem som helst kan tro på det. Det var spesielle lysfenomener i Midtøsten den tiden hvor vi regner med at Jesus ble født. Og for oss som tror at Jesus Kristus, jødenes konge, ble født under stjernene i Betlehem, så er dette noe å både undre seg over og glede seg over. Og det er vakkert å tenke på, og det er vakkert å lukke øynene og forestille oss det, mens vi venter på at kongen skal komme igjen. Ha en fin, fin dag, og en fin, fin adventstid.